at reise efter okken og synge at man 196. Heilor to som ötlun ræv. Hundra og 96. Ja, men det kom til å reise opp en og et godt å få fibla i morgen. Øyligt. Han slår ved knøven og øyla godt. Jeg kjente så at vi skulle synge det som jeg kallar for kaursen eller nile sang med 221. Og lett dere gjøre til denne bøn i akkurat hjertet heilige ante. Heilige ante neme vi okkom. Okkom tørvar til.
Vi og så veik og hjelparleis vi, og tøy okkon djev, tøyna kraft, kvørst eit einasta sti, heilai ande nem vi okkon tørvar det. Du Doran, da? Du Doran, det er godt onkel Doran, fint. Han får så gav sangen, spiller bare ein Doran. Kom, ja. Vi sier sast. Det er klart, det er klart. Sinja, Vi synger sammen. Sinja, takk. Så då har vi det nok. Ja, akkurat her var herren. Ikke bare en møter som hesson, men først øyneste sti. Det er det som akkurat her var, og tog jeg har døysene. Løter samme som hesa, Jesus sier minnest til mun. Minnest meg, sier Jesus. Vi tørva kraft, vi tørva styrke, hver øyneste øyne av okkon, vi som sitter her, og alt det som loger av hver til en sida, og kjære viner og kjære Guds folk. Godt å søtja tikkun her i morgen, og vi søtja eisen tikkun firmer til som sitter, og hitje et og loger at en bådskap fra Herren. Det er min bøn. Godt å være sammen med tikkun her, godt å være sammen med tikkun som er i eisen i fjernløy. Herre, var sikne kvann einstakkan, Herre, takk at du er her, og du var sikne dere. Her som feiet la tro og her er du midt i middelen, takk. Du er her midt i middelen, kjatt du sitter sinte spjatt, den koronasjukan som her kom inn i middelen, alle stedene her, og nærmest kluver dere sunter, og skreier dere sunter, Herre, fra kvøren, øren og samfellan. Men det kan ikke skilje dere fra kærløk og Guds. Og i Kristi Jesus. Takk, Herre. Takk, Herre Jesus. Takk. Ja, det er nek framme. Jeg har ikke aldri hildt nok snek fram, sønnastene.
og to som heter vi øtta, og rasslo, og til avkjenta, og så videre, og til det som kjent heimen, og framvis kjenner heimen. Og en av de største vantene, kan man si, som vi selv har som tala, det er at vi så redde for å endertake oss selv. Men det er jo ikke å være at vi vil endertake oss selv, kan det eneste av morgen minnes Herren. Men korsen det han vanten her, og jeg ikke okkon, jeg vet ikke så bensje, for jeg sier det samme innenfor et træt, og så videre. Vi ikke som John Newton. Salma skal til John Newton. Han, da han var gammal, så han ikke vel når han blinter. Men så fører han på talerstolen, og han heier mann tjasar sikst, og han handrit. Kan han lese opp det som han sier. Og så var det en affær at han kom til dette her, og han sier, han tar seg om Jesus. Og hva han slått oss om? Han tar seg om Jesus, han var noen dyrabær, han ble frelst og skratter ut og synda denne valgte, som en med det beste åren. Men så det at han sier, Jesus Kristus dyrabærer. Og så enderteker han Jesus Kristus dyrabærer, og han som går vel av han, han helt til at han leser om at, og sier vi han to har sagt det ene for. Ja, jeg har sagt det ene, jeg har sagt det tverfer. Tverfer, ja. Men jeg skal si det ene fra træt. Jesus Kristus dyrabærer. Og det han. Han dyrabærer for sal okkara. Og tid, jeg husker om å lese noen få år her. Og i Matteus evangelium, kapittel 26. Og her stender skriva såleis. Jesus kom ta vid taimon til sted og at Getsemane. Og han sier vi lærersvennerne, sete tikkun her, men ferdig her iver bia. Han tog vissar Peter og Boar sine Zebedeus. Og lurte nu, hette Jesus. Han gjørdest tungur. Frelsar okkara. Han gjørdest tungur. Og svar engest kom han. Frelsar. Hette Jesus. Kjenner du til engest? Jeg kjenner til det. Jesus kjente øysen til engest. Kjenner du av våre tunker? Jeg kjenner til det. Og Jesus kjente av våre tunker. Hvor? Tøy han øttagjest fyrir tøy og i komaskulda. Han visste hva i komaskulda. Og så sier han, ta seg Jesus vitthøyr, salmoen ikke bare sorgarbund, men salmoen ekvelige sorgarbunden. Ikke bare det, men helt til deian. Kjenner du til det her? Kære godsbarn som her i dag, og til som høyre.
Kjenner det til hessa sorgina, hatta tunglige, hatta svara, evra sorgarbunden halt til deia. Kanska onker av tøymon som lustar her i morgen. Her, eller her, sorgarbunden halt til deia, tungur, svarar i engest. Bådskaper mun til tøyn etta Jesus hever langt å være her. Han hever langt å være her. Og ikke bare det. Han her. Og Bibelen sier så grøtt og så tydelig og så velsignet. For vit skulle ikke kjenne okkur feilleis. Og det sier han. Han sier, jeg skal ikke lete til okkur feilleis etter. Nei. Alexander, du har akkurat mist feilen. Men det var ikke feilleis. Alt hvis man har mist feiren, vi er ikke feilleis. Det er Herren. Her. Skriva stendur såleis når han sier så underfullt og så dyravert. Og i ødlom stendur at han røntur og i ødlom. Han røntur i ødlom. Han færen i jøkken alt og hatt av verset vist i jøkken til at han færen dykst ut av sjálva edgjena. Og svarar i engest og i deia engest. Langre kan et menneske ikke komme av hesar gjør. Å komme og svara engest og i deia engest. Og til som her. Det så dyrabart, Guds år dyrabart, ja, Jesus Kristus dyrabart. Hetta året dyrabart, og hva sikkert heter akkurat sagt, og jeg har mynt om det flere for søgnastene. Og jeg får enderteke det nå, og jeg får kanskje enderteke det flere for denne træt. Lese Guds år. Kvante. Til styrke okkara, og til kraft okkara, og imot frøsting, og imot ødlun som i hesen heime og gjev okken glede i Herrens og Roland. Nevnte jeg. Gleden i Herren, det gjev okken styrke, det gjev okken kraft, og i hesen heime, og ta tørvar okken for den øynaste øynte, vi som tryggvande, tørvar kraft i hesen heime. Ståra kraft. Til at jeg stande her i morgen, det råkner jeg ikke vi i migdagen. Vi tar en tur vi jo vel vei rundt Øtjanar, eller ikke Øtjanar atler. Men vi var i Hørsvik, vi var i Vavnon, vi tar når i Øy og så gjøre. Og mannadein, ta helt i at jeg finner ikke korona. Det er så sjukker, men jeg kjenner meg selv så mye at jeg visste hva det er. Krymsjukker som og herjar av meg. Særlig at jeg har brukt mine meie og brukt mine kraft, så det ofte om det at det kommer. Og lukkast gjennom mannadein, og i rønt og veru til frutjadein. I fyrradein. Og da jeg ble høyt han med om å tåse, så sier jeg, løtene kan jeg alls ikke gjøre det. Det kom slett ikke. Men så lett meg, og så ble det bedre. Og tid så ser det. Det er bedre. Det er lettere. Tja okkom fram etter hos i samband med det her som vi tar fra kjøkken. La meg lese et her året om Jesus. Og i Hebreerbrevet, tog sier han.
Ja, han sier først, Hebreerbrevet er veldig bra. Han sier, vit her at vi nå hava stauran høvesprest, som færen og jøgn himlanar, Jesus son Guds, så lät jag kunna halta fast vid jottingina, ja, jottingina av honom som syne Guds. Tui, sier han, tui. Vi hava ikkje høvesprest, som ikkje kan hava samkjenslo vi veikløykon okkar, hei så sikna. Vi hava ikkje en høvesprest, som ikkje kan. Etla sagt vi øren, vi hava en høvesprest, som kan hava samkjenslo, og som hever samkjenslo vi veikløykon okkar. Så snitt det, men en som frashtaur i ötlun, og av samme hot som vid, av samme hot som vid, færen og i tjøkkene himmelska. Og i augustmåneden, 1. augustmåneden, ta i hendene bildene av korona herje av for ære og for åken. Ta kjente jeg det så løsner at jeg skulle fære av by om en tog i lindene til å komme ved noen sendingen. Og jeg må gå av inn og henne løsen hjelpe meg ved tog. Han er venner vi teknikk i lindene sender, hun sender ikke selv og ofte her, så vi bare kunne være ensamme der her. Men det er sånn det, han ser hegner, det kommer til leggvannet. Og det har 4 sendinger. Hertil. Og vi færre gosser har vært træt. Og det har vært om personer og skriftene som vi kjenner. Det har vært om Gideon. Hva jeg kjente Gideon? Møtleiser, helt ankom seg sjølvan. Herren kattler han. Men Herren, og han sier vi Herren, jeg så veikur, husmøyt det minste i Israel, og jeg det minste, og alt det her, han maler alt det opp for Herren, og sløytene vær. Ta, sier Herren vi Gideon. Ta, sier Herren vi Gideon. Fær og i hæsa det styrke tøyne. Hva styrke? Hva styrke heia? Hva styrke heia Gideon? Det minste, jeg kan ikke det her, og så vil jeg, og så vil jeg. Fær og i hæsa styrke tøyne. Du tar i videre veik til underligt, til en tversøkn, eller en møtsøkn, at Herren kan just bruka til og med ta i vid åndsjø. Ikke ta i vi komme her og si, her er du så vel at tala, du så vel at synsja, du så vel at skriva, du hattar, og du hitt, nei. Alls ikke. Fær i hæsa styrke tøyne, her var ikke ui honom sjálfon, Herren øyna. Og hva hende? Han fører Bardia, kattla i folk inn til Bardia, mobilisere i herren kjasser, og hva sier Herren til å nekk for nekk folk? Til å nekk for nekk folk. Send folk til hus, det mest av du. 1800 får til hus, sender til hus, 300 manns etter. Ta visste Herren at nu visste Gideon at det var ikke i henne selv. Vann han, så var det Herren. Her var ikke å gjøre til Gideon. Og han får, og han sikret henne. Og hver sier David til han fører mot Goliat, det er så veldige mannene som stod her og brøtte seg ut. Vi er en veldige svøre. Han sier ved Saul, jeg skal fære mot i honom, og i navnet Herrens, Guds herskærerne. Og han fører, og man i ånden, han tok Einstein. Han tok Einstein. Hvor tok han Einstein her? Han er allit i Herren. Det er ikke bruk for forstein. Allit i Herren er bedre enn kjøtt enn steiner. Han tok steinen og slangebandet og slangt.
Alle hans var ikke stein. Nei. Alle okkara var ikke være anbån. Alle okkara var ikke være husen. Alle okkara var ikke være av teknikk. Alle okkara var ikke være hvordan jeg do og hva jeg kan og så videre. Vi kan bruke det, men ikke av alle det. Og han sikrer jeg. Kjære tid, til underfullt, og vi tar øysen tåsa i lintene om Daniel, og Josva, og senast nu frutja det en tåsa om Josef, og til at det halde av fram, nesta frutja det om god vil. Og en mark med her fire, så taler jeg om Paulus, om hans sjåfer, om Gussi Paulus stod fram og i øtnar vekkre, ta i måte var ute av ødlund som var ombord, og skipar og alt det hei givet å høyla opp, først å ta fram landkrabben Paulus. Men tid, tog han samband i himmelen. Kære viner, kære godsbøtner. Fyre med sjálvan. Og for meg sjálvan, personlig, det alt områdende. Alt områdende. Det var samband vi himmelen. Det var samband vi Herren. Og øtten til okken, som jeg sier som taler evangeliet, og vanten, han han vi kunne fære nyer og gjerne skuffe, fotla av talen. Fotla av notaten om det som vi har tala. Vi gjør fyrre dagen, for en vik siden, for en måned siden, for en år siden, for 5 år siden, 20 år siden, og dreien av tale ut av skuffen, sier hette tale om. Reist av her som pesten, verre enn korona. Verre enn korona. Hva taler Herren i mer nå? Hva skal jeg bære fram for Guds folk? År fra Godum, år fra Herren inn i hese tøyene som nå og i det. Kjære viner, du som øttast, du som ratter, det er jo ved ratter og ratter enn, kanskje. Og ved standet nå nevnte Rikard, som nærmest sérfrøyngar av hesen her økjennom, at dette for å holde av fram og manna her. Ja, vi vet ikke. Han sier ikke at det er for jeg reier kom, men for at møter som verløkken så sånn det. Men øttest ikke. Det viktig kom. Det god tykkere, sier Herren. Og jeg husker om at, og jeg husker om at det her, jeg husker om en sang, jeg skal ikke kjenne han. Men jeg husker om en sang, jeg husker om det her for fram, jeg nevnte Jekvann, Jana Jekvann Hammer, om pappa hans her. Jeg skriver inn i vittnesborden til Essa, Eliezer Hammer, og Øye. Da han ble frelst ombord, og han satt her ombord av skipen, og han ville så gjerne bli frelst. Men han sier selv til at det som helt og atter var manna øtte. Manna øtte hever fåra mengare sal og gjeva seg iver til Jesus. Og du angstande og lustar nu det her og øttas fire kvært og mennesker halta. Så mistel det som Isaiah sier, menneska badne som kjøtt skal færast og græsende lukt. Lät ikke for at her ui at djeva det ivi til Jesus. Lät ikke for at her ui at leta til frelsa.
Det var så ikke Issa, at han var til skips, og papi hans der jekvann at hoftene var øsne vi. Jeg kjente minnes jekvann at hoftene vel, den gamla mannen, papis. Og det ofte av ens egno, hva det ringast at kommer til rattes vi av vittna og så videre, og at bæra fram en bådskap. Og han røste seg, og han tenkte, men lett det kosta meg hva det kosta vil. Jeg skal ikke skammas meira ved Jesus. Nå skal jeg taka imot honom som min personlige frelsere. Og så røste han seg opp her i kahyttene, og han vittnade at han nå yngste å taka imot Jesus som sin personlige frelsere, og takka honom for hans store frelse, som han er vunnet honom. Og papen gikk man at hoftene sett under lien i honom. Men han vann av hessen øttanen. Og så sier Issa her at skiparen gav ut beina veien. Og hatt det til å være løyder av andanen. Og vi er det ikke utan vi har støvet samband ved himmelen. Støvet samband med være ved himmelen. Og så sa det nekk om å følge til å skilja net og anna fra hver øren og til strøy om det og så videre og så videre. Men net er ikke herren. Det er herren temar alt av. Her er skil og i 18 veien i kjøkkenen, og samband ved han, det er så godt at han som kallar av navn herrens, han skal være frelster. Og vi som er frelst, vi kunne ha samband og søke herren og be han og hjelp. Og han fikk en glede i sin sangen, og jeg kunne huske meg over sunken av sangen 18 år. Kvil til og gode, dorst kjøpta sal. Og det er det som er bådskapet min øysen her i morgen. Kjenner det så? At jeg skal bære dette fram, kvil til og gode. Og jeg ønsker at det skal være så løsende når det kommer og ikke så mange av oss. Det har vi spurt hva vi tog som nøyegaver, og hva nøyegaver er, og han sier, jeg vet ikke hva nøyegaver jeg har, og så videre. Og så videre. Ja, men nøyegaver som Herren kjever. Vi leser om en mann og i Apostlasøvn. Nøyegaven til honom tyktes å være hettar. Just hettar som er talig om det her i morgen. Nøyegaven til honom tyktes, jeg har vært bøynes kattlet av fyrta, tog til ett kjent henne mannen. Ett kjent henne mannen som er Josef, som vi leser om, og i Apostlasøvn kapittel 4. Han ble satt ned kattlet for Barnabas. Så stender det er utlagt trøstar soner. Trøste folk mot, sier Herren. Og det er det som vi skoler, vi har en god i himmelen, vi har en herre i himmelen, vi har en bok å lese som trøster oss. Og det er det som Isaias gjør det. Trøste folk mot, sier Herren, god tykkere. Og det vil de yngste øyne være dette som jeg vil det båre fram her i morgen. Og i år, og i andre måneder, så var det Jøla Vank og jeg, og på det lesen i Norra. Og vi hadde lagt litt rettes en evangeliska, man kan kalle det for hersfer, og i Sorsvørg, eller Svørg. Og vi hører iver for at kanna landet, for at stinke ut i korset, hvordan vi skulle arbeide, og ufra hverjen bøye og så videre. Og vi hører her en trutjar for at det er som tar det heimater. Og vi er en heimater. Det var enormt av her som Lina Sandell vaks opp, og tog omrann. Og jeg tenkte meg selv om, til ført ikke heimater. Det var så nær vi her som Lina Sandell
var født og levde og vaks opp og skriva i hesar underfulle sangene som skriva at du først heimater utan ha vært her, og vi setter kaus, jeg vet ikke langt jeg kvar, men vi setter kausen her, og føra og vi tjau til steg i Frøder, i Svørg. Jeg får inn i kyrkjene som papen der, Jonas var prester, og sa treje hver hun skriva omkring sang, og hon skriva i langt og øyne kjøra kommel, og ta i stau her, tank man selv, ja, henda kvinnan, som er givet såneg av goddomlig om perlen. Øyne kjøra kommel, skriva i hendan her sangen. Hon var sjuk, og hon ber Herren, hon leser skriftene om hvor Herren var. Og så det, vi får det ur skriftene. Her det tryggven tja okkon økist. Hon bottnar ui her i skriftene og ur fra skriftene andre. Og hon tar seg, og hon leser om det her som papen for å prætka i tandægen og i kyrkjen. Og tandægen tar les om den teksten hjemme ved hus, og det var om da Jesus vakte opp døtter Jairus her. Og hun var 12 år gammel, og hun hoksa i seg selv. Hesen Jesus, som kunne hjelpe og leke døtter Jairus, kan han ikke hjelpe og grøe med? Tryggven, sprotten ur hesson livande årek her i viner. Og hun ble frisk. Jeg hadde lyst i angstene at da papen kom hjem, så gikk han her. Frisk. Herren lever. Jesus lever. God framveis at trånene vinner. Ein kjøra gammal, ein kjøra gammel skriva en sangen som vi synsja, vi gleder enda det i det ungen så kan syne være. Og hun skriva enda sangen, best ein der, hver trøst i nei og våa, best ein der, best eina stund i senn, feir mun, han man jo ödlun råa, kvui skal hans baden ta öttast enn. Ja, kvui skal det öttast? Han feir okkara. Han elskar okkom. Såleis som han elskar syni, elskar han deg lyka til endan. Og nu skal øysni endan. Takk for det, og Herren sikne på en sted kan jeg det. Sangren, ta sangren, 800 var det. Vi dreier seg på og synes at nummer 800. Fullt til god til å kjente seg.
takka for det. Evangelisk møte vi aftur i kvöld klokkan 18. Ødelig hjertelig velkommen.